Hva skjer når du egentlig er ferdig i jobben din, men du fortsetter å bli heller enn å gå videre? For du kjenner det kanskje når du er på jobb, at du drømmer egentlig om å være et annet sted, og du kjenner deg ferdig, men du fortsetter likevel å møte opp hver dag og gjøre den jobben du skal. Du kjenner også at du er ikke like inspirert som du en gang var. Og jobben gir deg rett og slett bare ikke den energien du trenger, og det verste av alt, den tapper deg for energi, og når du er ferdig på jobb, så har du ikke den energien du skulle ønske du hadde til å leve det livet du vil utenfor jobben. Og på mange måter så har du allerede sluttet, du har bare ikke sagt opp ennå. Så i denne episoden her av Jobb med mening så skal vi se på hvorfor blir mange værende i en jobb som de egentlig har vokst fra. Hva er det som gjør at vi blir, selv når vi kjenner at nå er jeg egentlig i feil jobb? Det er noe som ikke stemmer her, det er noe som skurrer, jeg trenger noe annet, men likevel så blir jeg. For det her er noe jeg har møtt hos mange mennesker i mange år. De blir værende i en jobb som egentlig ikke er riktig for dem, men så bare klarer de ikke helt å komme seg videre. Og du, det er også noe jeg har kjent på selv, så det her er veldig vanlig, og jeg tror i løpet av et liv så vil de aller fleste kjenne på det her i en eller annen periode i løpet av livet. Det å stå fast og kjenne at nå er jeg ikke helt på riktig sted lenger. Jeg trenger å gjøre en kursendring. Jeg vet kanskje ikke helt hva. Så jeg har lyst til å se litt nærmere på i denne episoden her, hvorfor blir det sånn? Både ut ifra det jeg har opplevd, og ut ifra det jeg har sett i andre mennesker. For jeg husker for noen år siden så var jeg i en jobb som på papiret så helt riktig ut. Og det var litt sånn at jeg hadde en plan, eller tida, det var akkurat som om fremtiden bare var litt sånn lagt foran meg. Den var sånn planlagt foran meg, og alt så egentlig veldig fint ut. Akkurat som det var en sånn stige som jeg bare kunne, ja, hoppe inn i den stigen, og så bare klatre i de trinnene. Så fra utsida så alt bra ut, jeg tjente bra, og det var lagt til rette for meg. Men inni meg så kjente jeg at jeg ville noe annet. At det her er ikke riktig lenger. Og det var ikke sånn at alt var feil med den jobben. For veldig ofte er det ikke sånn at det er hele jobben som er feil. Og så er det en faktor. Vi er jo også eksperter på å finne det positive når vi begynner å kjenne at noe skurrer, eller særlig når vi kjenner at jeg bør gjøre noe med det. Da blir vi flinke til å se det positive med der vi allerede er. Ja, men jeg tjener jo egentlig ganske bra da. Jeg har jo veldig gode kollegaer her. Vi skaper oss grunner for å bli når vi egentlig kjenner at det er på tide å gå videre. For du, det kan være mange grunner til å bli værende, til å ikke gå, og det er også nettopp derfor mange blir værende i feil jobb i årevis og noen ganger livet ut. Men det jeg kjente var at det var en del av meg. Du, den kunne fortsatt i den jobben resten av livet. Det hadde sikkert gått helt ok, helt greit, men så var det en annen del av meg som bare kjente, jeg har kommet hit, men ikke lenger. Jeg skal ikke videre den veien her, nå trenger jeg noe annet. Det er som du kommer til et stoppskilt, og så er det bare sånn, ikke videre rett frem nå. Nå må jeg gå til høyre eller til venstre. Jeg bare kjenner det er riktig. Og det var den delen der, den som kjente at nå trenger jeg en kursendring, som jeg valgte å lytte til. Selv om det var skummelt, selv om det var usikkert, og jeg visste ikke helt alle svarene hva er det her kommer til å ende i, men jeg bare kjente at det er riktig å gå. For vi mennesker er ikke nødvendigvis så veldig glad i endring. Vi liker trygghet, stabilitet, og vi liker sikkerhet. Og en jobb representerer jo nettopp de tingene her ofte, særlig økonomisk, men også sosialt. Og det gjør at vi fort blir værende der vi er, selv når en del av oss kjenner at vi trenger noe nytt. For vi lytter ofte mer til den delen av oss som trenger trygghet og sikkerhet, og da blir det også veldig fort fornuftig å bli værende der vi er. Og det er det jeg ofte ser. Det er egentlig elementer av frykt som er forkledd som fornuft. Vi er egentlig litt redde. Vi vet ikke helt hva vi går til, vi vet ikke helt hva som er der ute. Derfor så kaller vi det fornuftige valg,
og så blir vi. Litt sånn, ja, men det passer litt dårlig akkurat nå. Jeg må vente til etter ferien. Eller, ja, men jeg vil ikke skuffe lederen, eller jeg kan ikke gå fra kollegaene mine. Du, det her grenser også inn på noe som kan virke som lojalitet, og det er jo en form for lojalitet. Men er det bare lojalitet? Ofte så er det også elementer av frykt som gjør at vi bare blir værende, at vi utsetter, og så kommer aldri øyeblikket. Og noe av det verste som jeg vet er at, og det har jeg opplevd selv, at jeg ble på grunn av de gode kollegaene, men så plutselig begynte noen av de gode kollegaene mine å slutte selv. Og så ble jeg stående der da. Og så plutselig så følte jeg at, oi, nå er jeg bakpå. Nå er det 2-3 av de kollegaene som har sluttet, og de kollegaene var jo grunnen til at jeg ble her, in the first place. Og det er jo heller ikke noe god følelse. Så den lojaliteten der, ja, det er en form for lojalitet, men det er også et element av frykt der, og det er viktig å gjenkjenne. Og det er nettopp det jeg har kjent på selv, det spørsmålet her. Handler det egentlig om lojalitet, eller er det frykt forkledd som fornuft? For vi er veldig flinke til å lage gode grunner for å bli værende. Men du, hvem sier at du ikke kan finne trygghet, eller gode kollegaer, eller mening et annet sted også? For vi overvurderer ofte risikoen ved å gjøre nye ting, ved å gjøre noe nytt. Og på samme tid så undervurderer vi hvor mye det koster deg å bli værende i en jobb som tapper deg over tid, som tapper deg hver eneste dag, hvor du kjenner at du egentlig har lyst til å være et annet sted, du får ikke noe energi, du blir bare tappet, du trenger egentlig å hvile, men du vet ikke helt hvordan skal jeg klare å komme meg igjen fra det her, og du begynner å kjenne på stress, og så er det i gang. Og noen ganger så tror jeg også at vi må nesten nå litt bunnen før vi faktisk gjør noe med det. Det er litt min erfaring med noen av mine opplevelser, at vi må bare kjenne skikkelig på det, fordi det er noe med det at det er når natta er som mørkest, eller det er på det mørkeste, det er rett før det begynner å lysne. And that's the point. Du må nesten treffe litt bunnen før du bare kjenner at nei, det her går ikke lenger, nå er det bare I gotta do something. For ofte så er det også sånn at det er i de vanskeligste periodene våre i livet at vi også finner motivasjon til å gjøre en endring, til å gjøre noe annet. Og at det var nesten sånn at det var det som skulle til for at jeg gjør en endring, at jeg gjør et annet valg fremover. Og det er jo ingen valg som er enkle. Og det er alltid noe usikkert rundt det her med endring. For hjernen vår, den spiller ikke alltid helt på lag med den delen av oss som kjenner at vi blir dratt i en annen retning mot noe vi kjenner vi egentlig har lyst til. For hjernen vil først og fremst bare holde deg trygg. Så når du kjenner at det er noe i deg som ønsker å bare komme deg ut av en jobb som ikke lenger er riktig for deg, så har du samtidig en annen del av deg som også kjemper imot det, og det er derfor vi også blir så delt i det her. Vi føler oss splittet. Ja, jeg ønsker å komme meg videre, men samtidig så er det trygt og sikkert og godt å være her, og jeg finner masse gode grunner for å bli. Men du, her er også et poeng, fordi det er jo også litt sånn, vi utvikler oss som mennesker hele tiden. Så sannsynligvis så den jobben du er i nå, den var også riktig for deg på et tidspunkt. Den ga deg sikkert mening og energi og trygghet da du startet, men så er det litt sånn over tid, så har du antageligvis vokst ut av den jobben, fordi du er ikke lenger den samme personen som startet i jobben. Så fysisk så kan du være på jobb, men mentalt, emosjonelt og kanskje også spirituelt så er du egentlig et annet sted, fordi på mange måter så har du allerede gått videre. Deler av deg har gått videre, men fysisk så henger du igjen på den samme arbeidsplassen. Og
En annen ting jeg også ser ofte, og som jeg har kjent på selv, at vi ikke ser helt hvilke muligheter vi har. Og det en stor grunn for at vi blir værende. Vi lar det stoppe oss. Vi vet ikke helt hva annet vi kan gjøre, hvordan det vi kan bidra, eller vi vet kanskje ikke helt hva vi vil, og da blir det også fort en terskel som litt vanskelig å krysse. Men hvis du i en jobb som tapper deg for energi, og den bare kjennes ikke riktig lenger, så betyr ikke det at du må bytte til drømmejobben. For her kommer ofte den frykten inn igjen. Den frykten som forkledd som fornuft. For vi setter så utrolig høye krav ofte til den nye jobben, til den nye retningen vi skal gå i, at den må gi oss så mye, akkurat som om den må være minimum 8 av 10, og helst 10 av 10, mens det vi står i kanskje 4 av 10, 3 av 10, 6 av 10 på en god dag, eller deler av jobben en 6er eller en 7er. Point being, vi setter så utrolig store krav til det nye, og så har vi, excuse my French, lave standarder til det vi står i. For plutselig må den nye jobben være nesten perfekt, og alt må føles trygt før vi tør å gjøre noe nytt. Men det handler ikke om å finne den drømmejobben med en gang. Det her handler mer om å bare kjenne på og være ærlig med deg selv om at her jeg nå, kan jeg ikke være lenger. I need a change. Og så sette i gang med det. Og det handler ikke om å bare kaste alt ut av vinduet og gjøre masse ukloke valg, men det handler om å lytte til deg selv. Hva det du faktisk trenger? Og så gjenkjenne alle disse grunnene vi lager for å bli, som vi egentlig ikke tror på selv. Vi bare legger merke til, du overbeviser deg selv. Du forsøker å overbevise deg selv med noen av de grunnene her. Det har i hvert fall jeg selv gjort, og da regner jeg med at du også kan kjenne deg igjen i noe av det. Og jeg tror også noen ganger for å senke den terskelen litt, så kan det også hjelpe å se på de jobbene vi har som ulike prosjekter eller byggeklosser. For eksempel så har jeg jobbet i butikk, og jeg har jobbet som miljøarbeider, og så har jeg jobbet med veiledning, både i utdanning og i Nav. Og alle de ulike jobbene her, heller enn å se på det som en sånn sammenhengende karriere, så det mer sånn, det var litt ulike prosjekter. Butikkprosjekt, miljøarbeiderprosjekt, utdanningsprosjekt. You get the point. Det ble liksom byggeklosser og ulike prosjekter som bare har blitt kompetansen min. Så det å ikke tenke at du må finne den riktige jobben som det logiske neste steget med en gang. Men hva det du kjenner at du har litt lyst til å prøve nå? Hva det som kunne vært litt spennende? Hva det som kunne vært litt inspirerende å prøve nå? Du lever bare en gang. I hvert fall, so it seems. Det i hvert fall noe vi vet. Vi vet at vi har det livet her, og vi vet ikke om det noe mer. Så det å bli gående i en jobb som du bare kjenner tar livskraften ut av deg, it is not worth it. Rett og slett. Og jeg husker også tilbake hvor jeg sto uten fast jobb i en periode, som var veldig, apropos trygghet, det var veldig skummelt. Og den situasjonen havnet jeg i fordi jeg valgte å gå ifra en trygg og sikker jobb, og jeg hadde ikke en jobb i andre enden. Og da måtte jeg også begynne å gjøre ting som jeg vanligvis ikke hadde gjort. Apropos at det på det mørkeste i natta, som rett før det begynner å lysne. Det var det som liksom katalyserte i mangel av å finne et bedre ord, at jeg satte i gang med å gjøre ting som jeg ikke helt visste nesten at jeg hadde i meg. Men jeg fant arbeidsgivere som jeg syntes var spennende, og så satte jeg meg ned, sendte e-poster til de, kontaktet folk på LinkedIn, brukte nettverket mitt, hørte det noen muligheter der? Og det som var litt spennende med det, at plutselig begynte det å dukke opp muligheter. Og det betyr ikke at alt skjer med en gang.
Men når du begynner å bevege deg i en retning som kjennes mer riktig for deg, så det også sånn at ting begynner å skje. Som Joseph Campbell sa, en av mine favorittsitater noensinne, «When you put yourself on the path, doors will open where there were no doors before». Altså, når du setter deg selv på den stien som du vet at du egentlig har lyst til å gå, som du kjenner riktig å gå, så vil du komme til å finne noen dører der du ikke engang visste at det var dører. Så spørsmålet her kanskje, hva kjenner du riktig for deg, sånn deep down? Og hva det som holder deg tilbake? Det den tryggheten? Det lojaliteten? Det ulike former for frykt som forkledd som fornuft? Og som jeg sa, det her handler ikke om å kaste alt og ta enorme sjanser. Men det handler kanskje om å begynne å lytte litt mer til den delen av deg som allerede vet at det noe som må endres, selv om du ikke helt vet alle stegene ennå, du vet ikke helt retningen ennå. Kanskje det bare betyr at du skal begynne å skape noen nye muligheter, mens du fortsatt står i den jobben du har. Og det kan være sikkerheten, den tryggheten du trenger, men at det en start. Så hvis du ønsker hjelp til å finne retning som riktig for deg ut ifra din situasjon, så kan du ta kontakt med meg på meningsfulljobb.no for en samtale. Og hvis du kjenner noen som trenger å høre denne episoden her, så del den gjerne videre med de. Tusen takk for at du lytter til Jobb med mening, så høres vi i neste episode.